Og da ble det 1-0 til Oppegård. Ja!
Vi må ta han inn. Til 1-1. Det var offside, tror jeg. Det var offside. Så mye. Thank you.
Ja, nå fungerer det ikke her. Ja. Der er vi! Tråten av Vilja! Ja, bra angrepp. Kom igjen, Salma. Det er løst.
Tilvenning, Jeton! Tilvenning! Kom an! Sånn, ja! Herlig, Jeton! Tempo! Tempo! Bruk venstre! Bra! Blir det flikt bra, Jeton! Jobb igjen, Jonathan! Rektor vil ha ball! Da vil ha ball! Enda litt mer vinkel her, Jonathan! Tørre og tørre! Så dreier jeg selv med rektor! Ingen i zonen, Felix. Gutta, fortsatt ingen i zonen. Må vi kjøre? La oss andre. Da ble det 3-1 til prikk. Sett fart! Sett fart! Sett fart! Sett fart!
Og da er det 4-1 til Brink. Ser du forskjellen? Ok, da har du sett det stående. Da har du ta en din, hæ? Første og andre. Bra, gutta.